Hei alle sammen, og hjertelig velkommen til en ny vlogg. I dag så er det fredag den 16. juli, og klokka 13:30. Om cirka en halv time så skal jeg og kjæresten min til Karmøy for å besøke Ole Johannes. Han og venninna han skal ha en sånn get together bursdagsfeiring, selv om Ole hadde bursdag i mars. Det blir veldig hyggelig, så vi har leid oss leiebil og skal kjøre hele veien opp. Det er sånn 6-7 timer. Så vi kommer til å komme frem ganske sent, men det gjør ikke noe. Og så skal vi være hos Ole fra i dag til søndag, og på søndag så reiser vi til Goli av kjæresten min. Da skal vi sove hos Tor Olav, som er da fosterfaren min, for de som ikke har fått med seg det, eller han var fosterfaren min. Men en ting som jeg gleder meg litt ekstra til, er at på vei fra Karmøy og til Gol, så skal jeg og kjæresten min innom mamma. Så han skal få hilse på mamma for første gang. Og det blir gøy. Det blir veldig spesielt for meg. Så det blir bra. Så da, vi skal bare være innom der sikkert i en times tid eller noe før vi kjører videre til Gol. Og så reiser vi tilbake til Oslo på mandag. Så det blir en ganske konsentrert liten miniferie. Det er mye som skal gjøres på få dager, men det blir hyggelig. Så det er det som skjer. Klokka er 13:30. Jeg har ikke pakka enda. Jeg tenkte også jeg skulle prøve å slenge i gang to videoer før jeg drar, sånn at jeg har noe å redigere på mens jeg er borte. For jeg vil jo at selv om jeg på en måte har en liten ferie, så vil jeg fremdeles at det skal komme innhold ut til dere da. Jeg har en video klar nå som kommer ut på søndag. Den har jo dere sett, den juicy spørsmålsrunden. Så tenkte jeg at jeg kanskje skulle spille inn en løvetann barna nå, kanskje. Ja, så det er det som skjer. Ja, jeg får begynne å pakke. Det er den minste bilen jeg har sett. Bagasjerommet. Det er ikke plass til meg engang. When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are falling right. Hvorfor har han halen sånn på skeiva? Men han tisser jo ikke ut av rumpa. Oi! Herleis! Oh. Jeg svelget en flue. Jeg sørte Fanta oppi der i sted, og så har de klistret seg her sånn, så jeg får ikke opp døra lenger. Oi, her var det kaldt! Wow! Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Kjempesegne. Det lukter skikkelig lasang. Du må jo gi meg en tår. Ja, det lukter så lasang her. Welcome to Casa Ogay. Ogay, okay. I have a really big house, so welcome to my crib. Fint. Det ser jo mye finere ut hvis at den ligger sånn. Å, ja, ja, det er klart. Wow, du ser at det er Oleane som bor her da, for å si det sånn. Og så her har du bade. Oi, jeg kan vente litt. Ja, vent, ok, to sekunder. Ok, hva er det du driver med? Skal du? Å, meg. Velkommen inn på badet. Velkommen til min sexkrib. No, I have not had sex in this badekamp. Hotel Cæsar såpa er på plass. Ja, ja, riktig. La meg så min inn. Du er jo kongen av sånne quotes. Ja, men nå har jeg sluttet med quotes. Det er ikke så masse quotes du finner rundt omkring nå. Det her er gjesterommet. Mhm. Jeg vet ikke helt om dere skal sove opp i gjesterommet eller på mitt rom enda, fordi det her er det i 20 og det er det i 50. Åja, nei, men han har en 20-seng, så det er vi vant til. Åja, det her er gjesterommet. Åh, det var jo godt og kaldt her da. Ja, dette er det viktigste bildet. Nå driver han og bærer inn alt. Ja, vi beklager. Alle gjester bringer glede, noen når de kommer og noen når de går. Vi når vi går. Og så her er det master bedroom in here. Master bedroom. Master bedroom. Oi, så mye skaplass da. Damn! Wow! Og du har dekket på! Klokka 10:50. Unnskyld!
Nei, nei, men det går fint. Å, det var så fint. Og her er kjøkken uten oppvaskmaskin. Hvitløksbaguette. Her så, jeg får litt sånn hyttefølelse med de veggene. Så koselig. Ja, ja, du vet, nå er du på hyttetur. Hei. Så fin. Oi. Oh. God morgen. Ole Johannes er på det her Gunda-huset som vi skal være på i kveld. For det er jo derfor vi er her, fordi vi skal feire en etterlengtet bursdag. Så han er på det Gunda-huset som han og en venninne hans har leid til i kveld for å fikse litt grønnsaker til tacoen som vi skal ha i kveld. Han er borte en times tid, så vi fikser jo sikkert litt frokost. Her, før vi stikker på senteret, fordi jeg trenger å kjøpe meg vipper. Jeg skal prøve en liten periode og ikke gå med extension. Hva var det for noe? Han ser jo redd ut da. What the fuck was that? Nå har vi vært på shopping. Kjøpt blandevann. Mat til i morgen. Og jeg har kjøpt sengesett. Ole jobber jo på Kid, så han fikk solgt meg masse greier oppi. Ja, ja, viktig det. Viktig, kjøpt litt viktig. Sminke. Hvor er den posen? Hei, lille. Hallo? Hallo, jeg glemte deg. Hvorfor skal du ha det? Ok. Men sånn, da har jeg fikset meg klart. Vet ikke hva jeg skal gjøre med håret, om jeg bare skal la det henge sånn. Så nå tenkte jeg at jeg skulle ta noen selfies. Synes det er fint? Hallo? Ja, det er veldig fint. Takk. Det er så lenge siden jeg har satt på vipper selv, så jeg vet ikke helt. Klarer du å lure noen? Kanskje. Ja, la oni, ikke noen til la da. Jeg glemte å filme i går, jeg. Det var jo hele poenget med hvorfor jeg skulle ta med blodkamera, hvorfor jeg skulle filme. Altså, jeg hadde det så koselig. Det var bygdefest, for å si det sånn. Jeg kom jo raskt på hva det vil si. Mye dansband og sånn, da. Men jeg er så dårlig. Jeg hadde jo helt glemt at vi skulle spise taco. Så jeg spiste jo når klokka var 5:30. Og så har jeg ikke spist siden. Og nå er klokka 13:16. Jeg har stjålet litt putt i panne fra Ole Johannes. Men altså, jeg får det ikke i meg. Jeg er så kvalm. Men hvis vi skal rekke å være litt hos mamma før vi drar til Gol, så er vi nødt til å få revager. Så nå er han i dusjen. Jeg gidder faen ikke dusje før jeg kommer til Gol. Jeg orker ikke. Er så dårlig. Så vi reiser ish 1:30 til mamma. Hun bor ish en time unna. Jeg var og handlet på Vita i går, så jeg sa sminke og sånn. Og så fikk jeg med sånn her. Bare, du handlet for en veldig bra pris, så vil du ha en goodiebag. Self tanning. Natural and fast bronzing. Så det er sånne servietter som du bare... Det som er så dritt med bygdefest, er at du drikker en del. Så jeg blir så dårlig, og du blir alt for full. Og jeg ble så stupdrittings. Jeg drikker jo ikke lenger. Så jeg blir jo veldig fort full. Men herregud, det kostet meg. Og jeg fikk jo introdusert kjæresten min til flere som jeg har hilst på før og sånn. Det smaker så godt, men altså... Kroppen er mye å ha i det. Snakker snart. Jeg hadde så lyst til å kjøpe med noe til mamma, men så skal vi heller plukke en blomsterbukett. Det var hans idé. Denne kan vi ha med. Heter ikke det her sånn hundekjeks eller noe sånt? Oi, jeg fikk jo med hele rot da. Flink. Ta med denne. Wow. Kanskje en sånn her, sånn strå. Er det fint? Blåklokker, de var fine da. Wow! Pretty! Her har vi det finished product. Veldig bra.
du klar for overnattingsgjester? Ja, det greit. Ja, greit. Det sluttet litt brått der, og det er noen dager siden sist jeg vlogget. 4-5 dager eller noe. I dag så er det torsdag 22. juli, og vi kom jo hjem på mandag. Sist jeg filmet var på søndagen, når vi ankom Gol og skulle sove over hos Tor Olav og sånn. Det falt meg ikke naturlig inn å fortsette å filme der, fordi jeg ville på en måte... Det var kjæresten min sin tur til å hilse på fosterforeldrene mine for første gang, og vi bondet litt, og vi snakket mye. Så spiste vi frokost dagen etterpå, og så dro vi bare hjem til Oslo, sånn at det var liksom ikke... Jeg kunne ha vlogget, men jeg hadde ikke noe lyst. Det har vært noen veldig, veldig fine dager, og absolutt noe jeg har lyst til å gjøre igjen. Kanskje ikke kjøre helt til Karmøy fra Oslo igjen, fordi ja, det var ekstremt. Men både jeg og kjæresten min har kost oss veldig mye, og nå har dere på en måte endelig fått hilse litt på han. Så jeg velger å avslutte vloggen her, men jeg håper at dere har likt den. Jeg har prøvd å få det til å bli en litt sånn stemningsvlogg. Det er jo det jeg liker best å lage. Husk å ta vare på hverandre, og så ses vi i neste video. Ha det!